I et dukkehjem så er jo Tarantellaen med. Fordi at han, Thorvald, han vil at hun skal danse. Så hun danser Tarantella, og noen scener som jeg har sett, så har hun en tamburin, og så danser hun rundt. Men, og da kommer en liten hemmelighet, jeg har også brukt en Tarantella. Greia er at Tarantellaen var en dans som skulle drive ut gift og kurere smerte. Så de dansa vilt og galt i rask 6/8-takt i en gifterus. Og det synes jeg passer i dette her. Det tror jeg Malin er enig i. Og...